Er det bare jeg som syns at det er dalkjedelig å handle matvarer og sånne nødvendige ting? Og i hvert fall når jeg er utsatt en stund og trenger mye, for det er jo helt tomt i skapene. Det blir haug på korga, og jeg kjenner på stresset så bare auka på der bak kassen når varene trykker på mest det går sunt, og jeg lurer på om jeg har nok poser. De har vært i tynneste laget, de der posene. Det går jo hull i de. Bare du stapper ned i en tannkremtube. Eller har du travelt med varene? Ja, og det å få posene opp i korga er et kunststykke i seg sjøl. For nå har pika i korga krympa siden jeg leste ordene. Så da får jeg taktfrille korga med ei hånd og se på den der faretruende høye haugen mens jeg prøver å late. Sånn er lett, den der posen som bærer i den andre hånda. Den overleste korga sjangler av gårde, og jeg sikter inn rullebåndet ned til garasjeanlegget. Trekker pusten djupt og håper det går godt, og at jeg ikke treffer noen kjente. For de må jo tro at jeg skal ha fest for halve nabolaget. Og de er ikke bitten redde for å spørre høyt. Så var det der å lese opp i bilen da. Hvor jeg gjerne oppdager at der ligger to sekker med panteflaske som ble avglemt sist handletur. Jeg sier ikke at det har skjedd, men det kunne jo være. Det er ikke bitten løye at den som handler med haug på korga må ha seg en sjokoladepremie til å stappe i gapet på vei ut av parkeringsplassen. Det er viktig å få opp energinivået til neste etappe, hvor varene skal i hus og inn i skapene, så også gjerne må ryddes og tørkes ut av, før en kan ta pause. Nei, det er bare å hive på seg jakken, ta med taska og sette i gang. Det er ikke noe å grue for en kan jo handle bare litt, så slipper en alt dette ollet. Fine dagen og beineveien, te og i matbutikken.